Disse gutta som kommer nå er faktisk, tro det eller nei, kulere enn jeg er. Vi skal, veldig godt, jeg skjønner at det er vanskelig å tro det, men det er de. Disse er en norsk hiphop, eller denne mannen, han har med seg en kompanjon. Han er en norsk hiphopartist fra Bærum. Han heter egentlig Kristoffer Lee. Han er kjent for sin energiske live-opptrener, og det blir alltid show når han er på scenen. Han har hatt en imponerende rekke med radiohits. I kveld er han her, han har med seg sin sidekick Aksel. Og de skal gjøre en medley som består av sangene Monkey og Talk to the Hand. Gi dem stor applaus for Chris Lee! Linda. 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 Lin
Linda. Ja. Og i Linda, der har kongen Mikkel en del tjenere. Det er oss. Og vi, vårt høyeste mål som tjenere, er selvfølgelig å gjøre denne kongen få han til å se bra ut, å ha det bra, å ha det deilig. Ikke noe skal være å si på hans tjenere. Derfor har han også denne retten til at med en gang vi gjør noe som ikke han liker, ja, da kan han drepe oss, slik som kongen sier. Ja, hei, hvem er du? Jeg er deres kokk. Å, kokk. Kom inn, kokken! Hvor er maten? Her. Ja, du er rask. Hva har du laget til meg i dag? Din livrett. Hva er livretten min? Det er ikke uff. Now before I get ready for flash off, bring two big bucket, get back on my rock off.